velkommen til min første video. Altså, jeg er bare så glad nå. Jeg gleder meg så mye til å ha en YouTube-kanal sammen med dere som abonnerer, og dere som ikke abonnerer, men bare ser på meg sånn sett. Som dere kanskje merker, så har jeg veldig mye energi, og jeg er veldig glad i å gjøre sånne gærne og kule ting. Sånn at hvis dere har forslag til hva dere vil jeg skal gjøre på kanalen, så kan dere bare kommentere. Og hvis dere ikke har gjort det enda, men dere har logget på YouTube, så er det bare å klikke på abonner-knappen opp i hjelpen av siden for å få beskjed hver gang jeg poster en ny video. Som jeg sa, hvis dere har noen ideer til challenges, eller om dere bare vil ha en Q&A, eller andre ting dere vil jeg skal gjøre, bare kommenter det nedenfor. Så kanskje ditt forslag, eller kanskje jeg gjør ditt forslag, og kanskje da også gir deg en shout-out, selv om jeg ikke har så mange abonnenter. Men for meg så er det rett og slett bare gøy å ha YouTube-kanal, og jeg bryr meg ikke sånn sett om hvor mange abonnenter jeg får. Jeg bare koser meg på YouTube og gjør det jeg selv vil, og deres forslag, og bare liker å prøve litt nye ting. Dette blir egentlig ikke en så veldig lang video, fordi at jeg har egentlig ikke planlagt noe jeg skal gjøre i denne videoen, bortsett fra å informere dere og ønske dere velkommen til kanalen. Så jeg håper virkelig at når dere ser denne videoen, så klikker dere på ikonet mitt, sånn at dere kan gå inn på kanalen min og se litt hva slags innhold jeg har der, hvis jeg har postet noen nye videoer da. Eller hvis jeg i det hele tatt har noen andre videoer enn denne videoen. For som sagt, dette er jo min første video, og hvis dere da er raske og ser denne videoen med én gang, ja, da har jeg jo ikke lagt ut noen nye videoer enda. Jeg skal prøve å laste opp hver uke, men jeg kommer til å slite litt med å komme på ideer til jeg skal ha til videoer og sånn. Det er derfor jeg også trenger hjelp av dere til å skrive ting jeg kan gjøre. Sånn at jeg kan laste opp oftere da. Sånn at jeg kan gjøre ting dere har lyst til, jeg synes det er kult og morsomt. Så er det bare å kommentere, som jeg har sagt sånn 1000 ganger nå, jeg er veldig lei for deg. Som jeg sa, jeg skal prøve dette hver uke, men da trenger jeg ideer fra dere. Fordi jeg må jo kunne liksom komme ideer til hva jeg skal gjøre, og jeg kommer jo på selv noen ideer også, ikke sant? Men bare sånn at jeg kan få litt hjelp av dere også, så kan jeg få med at det er dere vi har på kanalen. Så hvis jeg snakker høyt, eller hvis jeg snakker fort, jeg har vært veldig, veldig liksom... Jeg gleder meg veldig da til å starte med denne kanalen. Og ja, og hva vil jeg at jeg skal kalle dere som abonnerer og ser på meg? Du trenger ikke akkurat abonnere hvis dere ikke engang er logget på YouTube, så får dere ikke abonnert heller. Og det går helt fint. Dere må ikke abonnere selv om dere ser på meg. Så... Men hvis du ikke har gjort det nå, og du har lyst til å abonnere på meg, så er det bare å trykke her eller her, og bjella vil si nå, abonner-knappen. Jeg er ikke helt sikker, jeg tror den er her, at abonner-knappen er her, og bjella ved siden av der. Men jeg er ikke helt sikker, ellers er det her. Jeg tror det er her. Så, ja. Jeg har ikke noen intro enda, det er også veldig lei for, men jeg holder på å lage en intro. Og det er ikke sikkert den hele tatt kommer, fordi at... Man må jo sjekke om det er lov å bruke musikk også, og det er ikke så godt om jeg har lyst til å ha musikk med heller, eller om jeg bare vil ha et ikon. Altså, det er så mange forskjellige muligheter, og jeg prøver virkelig å bestemme meg her. Jeg glemte å si at det er her de fleste videoene vil bli filmet, selv om noen ganger når jeg er faren min, så kan jeg jo ikke filme der, for nå er jeg moren min, fordi foreldrene mine er skilt. Og kanskje jeg kan få med meg foreldrene mine, eller storsøsteren min, på en video, og det hadde jo vært litt kult også. Og dette er en kanal som kommer til å være mange forskjellige folk på den. Jeg kommer til å ha masse venner, kanskje noen få videoer bare meg, men at de fleste videoene er med andre folk. For det er jo også veldig gøy å se to stykker mot hverandre, ikke sant? Så, ja. Hvis du har lyst til å følge meg på Instagram, eller TikTok, eller du har lyst til å se Snapchaten min, så kommer det til å være link eller navnet på hva jeg heter på TikTok, Instagram og Snapchat i beskrivelsen, sånn at dere kan adde meg der. Ikke link, men navn, sånn at dere ser hva jeg heter, sånn at dere kan sette meg opp, og så finner dere meg. Ja, nå tror jeg har fått sagt alt. Ha det, vi ses i neste video!